Livet går sin gang. Men vi gir oss ikke helt med voldelige scener her i denne magasinutgava. Og det vi nå skal være vitne til, det får jeg nesten si er så sterkt at det for første gang er grunnlag for å advare mot sterke og til dels ekle scener. Et islagt vann nordøst i Dalarna i Sverige. En ganske alminnelig orrelek, der orrhøna kurtiseres ivrig av oppglødde orrhaner. Det er ikke sikkert at den tyske turisten Markus Frenzel hadde lagt seg til å filme her i det hele tatt, hvis ikke det var noe spesielt med akkurat denne spillplassen. Manglende halefjær på denne orrhanen antyder at det kan ha gått mer enn alminnelig hardt for seg. Og dette kan være grunnen. En rakkelhane. En krysning mellom orrfugl og storfugl. Halvt tiur, halvt orrhane. Hører egentlig ikke helt hjemme noen steder, men møter altså opp på orreleken og nøyer seg slett ikke med å bare være en passiv tilskuer. Rakkelhanen er mindre enn en tiur, men mer enn stor nok til å dominere orreleken fullstendig. Orrhønene holder seg stort sett langt unna denne temmelig rabiate rakkelhanen. Og en tåkete morgen får en av orrhanene, som blir litt for sen i vendinga, virkelig gjennomgå. Her kommer rakkelhanen inn fra høyre. Kampen gjør tydeligvis lite inntrykk på de andre orrhanene, mens rakkelhanen fortsetter sin vanvittige mishandling. Så er det som om noe skjer med rakkelhanen når motstanderen er hodeløs. Som om synet av en fjærkledd kropp gir andre assosiasjoner. Bylten er ikke lenger først og fremst en motstander, og det som skjer nå, det kan synes både ubegripelig og frastøtende.
Egentlig en flott fugl, rakkelhanen. Men et forskrudd individ, eller hva skal vi si? Nei, hva skal vi si? Det her bare perverst, nesten. Har du lyst til å prøve å forklare noe om den adferden til den rakkelhanen vi har sett på her? En rakkelhan er jo en krysning. Så det er jo et individ som ikke hører hjemme noen steder, og en adferd som ikke passer til det ene og heller ikke passer til det andre. Så måten han slåss på er jo mer som en tiur. Du så jo disse tiurene som ble tatt av ørn i stad, ikke sant? Hvor voldsomt det er. Og når en rakkelhane går løs på en som er mindre enn seg, med de kreftene og den slåssstilen, så kan det skje. Men han slåss jo ikke bare for å drepe, han så jo ut som rene lystmorderen. Han ga seg jo aldri. Nei. Det koker i skallen på han, åpenbart. Og når han ser denne her døde bylten ligge foran seg, så får han da plutselig en annen assosiasjon, ikke sant? Altså noe som ligger stille med fjær på, det er da Hva kan jeg bruke det til? Hva kan jeg bruke det til? Men vi ser jo når orrhaner slåss på korrekt orremåte, så er jo det nærmest bare en slags type skyggeboksing. Det blir aldri noe alvor ut av det. Ja, dette er jo en renslig orrhanekamp hvor de nesten ikke er borti hverandre engang. Sånn stillingskrig. Men så er det denne tullingen her da, som er mer ute for å virkelig ta dem. Ja, ved første øyekast så ser det ut som en jager dem, vil ha dem vekk, men det er nesten så du kan innbille deg at han er ute etter å få tak i dem, altså. Ja, det får vi da jammen bevis på, og det da. Her driver han bare og tripper rundt og plukker seg ut et offer, ser det ut som. Og der har han bestemt seg. Ja, og så den orrhanen snur seg og møter rakkelhanen i orrhanestil, men det er jo livsfarlig. Ja, det holdt på å bli dens bane. Det der er en nær døden-opplevelse, altså. Kom seg unna i siste øyeblikk da, men så får vi se. For det er noe i disse orrhanene som gjør at de flykter ikke sånn over hals og hode. De liksom bare flakser og hopper litt, men det blir gærlig her, altså. Her blir han tatt, og så får han en skikkelig teve. Jeg tror han knekker vingen veldig raskt her. Han får først 2 slag, og så får han 8 på rappen. Og da er han solgt, altså. Da har han knekt vingen og fått seg sikkert et par slag i huet, så han bare går i spinn og er fortapt. Og etter det så går jo denne rakkelhanen bare totalt berserk og nidreper. Og så kanskje da det vi syns er det verste av alt i denne scenen her, da, at den misbruker den etter at den er dødd. Kan det være et utslag av frustrasjon? Altså, orrhønene de skygger unna og vil ikke ha noe med rakkelhane å gjøre. Og den har vel en sånn terskel på det at når den ser noe som ligger der og er passivt, da, så gjør den dette her. Kanskje han til og med ville gjort meg vaskefilla, altså, når den er så på styr som en åpenbart er. Nei, vi får bare riste på huet og stille spørsmålet. Det er umulig å helt vite hva som driver denne karen her. Nei, vi må vel bare slå fast at når hormonene koker, så kan det gå litt over styr. Både for mennesker og dyr, da.